veldig. Det er litt ekstremt. Jeg tror at jeg så for meg veldig. Jeg så dette rommet som veldig pompøst og veldig mye gull og marmor. Som er en gammel banksal. Og nettopp derfor fikk lyst til å lage en slags nesten som en sånn Walmart-parkeringsplass. Hvor handlevogner er spredt sånn på en lørdag ettermiddag. Og nettopp den kontrasten til, til lokalets arkitektur. Gjør at jeg hadde lyst til å jobbe med skrotmetall og la både skrotmetallet være skrotmetall og ikke behandle det videre. Grazie mille. Tusen takk. Vi tillatet Ida å komme med en hel gjeng av hjelpere og assistenter og flytte nærmest inn her allerede 2 måneder før vi åpnet. Det er helt usedvanlig i en museumskontekst, og det var veldig morsomt også for oss å se hvordan hun da komme og ta i bruk dette som om det var et atelier. Utstillingen er basert på at vi har å gjøre med en kunstner som jobber prosessorientert og veldig umiddelbar. Så hele prosessen er egentlig for oss vært en øvelse å gi slipp til kunstneren og gi tillit og si dette har vi lyst til å prøve. Det gir en helt annen følelse av rom å stå her og jobbe med disse skulpturene enn å gjøre det på atelieret mitt, fordi da har jeg følelsen av hvordan ting mye mer direkte følelse av hvordan, hva som er potensialet og hvordan jeg kan gjøre ting som er lettere når du forholder deg til et rom. Men det er jo også et aber med å jobbe på. Det er at du blir forstyrret hele tiden av folk som skal ha tak i deg til forskjellige typer ting. Og det skjer jo ikke på atelier, så roen er litt sånn, den savner jeg litt nå når jeg har jobbet her i en måned. Jeg står i fare for å vi visste jo når vi inviterte en kunstner som Ida Ekblad at hun jobber på den måten og at vi kunne ikke bare låne en verk som vi selv henger opp. At vi måtte ha litt av den energien som mange har beskrevet som ekstrem, en sånn vill energi, at hun lager reglene mens hun går. Det er mange som kaller hennes arbeid friske og uventete, så man blir hele tiden overrasket, spesielt når man tenker seg inn i de arbeidene, for hun tillater seg å gjøre ting som egentlig ikke er lov. Samtidig er hun ikke bare ekspressiv, hun gjør masse andre ting som er konseptuelle, hun gjør mange ting som er politiske, hun gjør skulptur, hun gjør lekende ting, det er masse humor her. Så det er utrolig mangfoldig og ikke enkelt, men det er akkurat det som tror at jeg kan begeistre mange kvinner.